var Johanna Mortensen som var født i Skåpen, gift og bosittende av Tvørøren. Kommuneloven var brøtt i 1990, så jeg sa alle kvinner hadde velret at begge gifter og avgifter. Og i 1918 stittlet Johanna Mortensen opp og i Fråbjerg sjøknar kommunestyre og var valgt. Vi var ikke til lagt inn til noen vita vidt, at det gikk nekv langt tog. Første kvinner av å være beinleis valgte av ting var Karin Kjølbro, og Kjøvald Flottsjønån og Jona Henriksen ur Javnar Flottsjønån. Det var i 1988, etter 22 år etter at loven var samtykt. Malla Samuelsen ur Havn hei til å syte som væra folk at hindje et stort skifte i 1924 for Kjølstorsflottsjønån. Fyrsta landstorskvinne fyrjun var Jönge Porskhus som i 1905 stördes futtjar og ungkvarvis som alla råhare og som ovid ikkje glöjma Merit og Petersen Salo som satt som løkmaur i 1903 og 1904. Videre våna saman bera okkom vi hin i norra landene og her må vi bera asana at vi mån til politiska omboana tindje er fyrjar av nyasta plosset. Lodfattelig 70% med 20, at det kanskje kan tida som at vi er vel vi er kanskje tog, at sittende samganger har lært flere kvinner av landstørsmålen omboet av kvinner. Vi har 4 kvinner og 4 menn i landstørene. Og i kommunestørene fargen er lodfattelig 70% med 28, og dette er alls ikke nøktende. Tui at hetta eru öll kommunustyri til samans. Ta vil sjá at í fleiri kommunustyrum eru onga kvinnur. Og so her verur okkur sjá öllum að gera ta í kommunum vel veri hest. Demokratia fer til verska og í 2006 og hevur so start 20 ár að bæti. Til tøkjuna sjá demokratia skulu vera tvør politisk og tui demokratia sé saman av umboðum ur öllum politiskum flokkum. At hindje, omframt einon omboje fyre kommunofellaje, einon fyre jaunstøvnevntena, og einon fyre kvinnofella samskipan fyrja. Enda male vi arbeidnum å få jaunare kinsomboan i politikje. Det vil sija i løkthindje og i kommunestorum. Største parten av arbeidn å kunna folk om tutningen av at begge kynene omboet, her avgjør vi at hikner. Det har vært gjørst vi kunnende funten, løsninger, avtøkken og utgave av Imsons leie, og dette tiltaket i det eisende pastor av slukken tiltøkken. Hvor det så tøtninger mye at vi får jaunere kyns omboet? Jo, det tror at dere samfunnet bygger av folkereie, og gjennom folkereie har begge kyn rett og skilt at leta seg omboa her som avgjører vi at hikner. Vi tar seg om demokratisk underskott ta anna kine manglar at vera vi at hekka avgjører. Vi tar seg om at gavene er ferdig til spittlist har ikke flere sjøvner med i omboa og i støvun her avgjørende vi at hikner. Det er ikke i politikje eller i lærslån som held. Kvinner begge vel utbunar og heva rønter som gjør at her fullt av hatt vi menn og førar fyrir at teka avgjører og geva sutt uikast til førdan politikk, begge i lands- og kommunehøpe. Jeg vilja nekva kvinner hava helt ærar lovs- og arbeidsrønter enn menn, og tog mangla hese vinklaner mengan og i førdan politikken. Reafestingane vera kanska ørvesi enn ter tja eru tja monno, og te hever ei samfella bruk fyrir. Vel rattor i tveimån, til en rattor og til eisen en avbyrd, vil jeg ikke skikke våken undan, utleve skilt og teke avbyrd og tjene samfunnet. Ikke så skilje at kvinner ikke har tidsje avbyrd, de har det gjørst i større mån begge vi og uten velrette. Vi kunne bare huske om alt det selvbåtene arbeidet av tidsje vi og i fellesskapen, det er ikke troer fellesskapen, eller i mer verslig enn høpe, öll jólakorstene og skólastanir til sjómennar som hafa hildi jól lengt frá heimi og familju, alla kökunar som eru bergajar fyrir að sána pening inn til útrottin, alla trottjunar þær hafa letið til etnutjólinni, her peningurinn fer til að gott endamál,
Alle sosiale fellesskaper her kvinner har vært vidt til å hjelpe nøystøtten bare i førjen og utenfor førjen. Og at husmørefele og kvinnefele og fagfeleene som har strust for i akkorden og ikke sånn og limon, og husmørefele og kvinnefele som tant ut av hver, løtt ut døgn og at arbeidet for å få badnagerer setter av stålen, så mammen har sluppet ut av arbeidet, velvidende av bøttene i høttet av godt og i medan. Så parstrens av kvinnen ligger ikke etter i så måte. Det er jo eisen i områdene at just kvinnesjønner mine kommer mer frem i politikken. Tog at jeg kunne slå av fire og skapa bedre kår for kvinner og bedre karmer, som at han hatt kan gjøre det lettere til dem at bjøre seg frem. Hesen det avren skal være vi til av hvert fall ljøs og hette målsøkje og arbeid som demokratiet har å gjøre, og vi tverre byrja hese løtene. Vi har heiret trutja kvinner vi blå mot hissen, vi lytter noen til suffragetten, violett, kvitt og grønt, som har, og hese kvinnerne har vært vi til å rotte slå for i øren kvinner, og har givet dem og dyrve å få oss ved politisk virksomhet. Og vi da blir Peter Marsten Hansen som er nasformer i demokratia om å handle dem og blomme til seg. Første kvinnen har vært vi til å flytte mørk, bare innan allmenne velferdertjenester og for øktere kvinnelige lovtøk og i politikken. Hun gjør det første leiere og i føreskå kriminalforsorgene i 1926, og hver kommer vi Jono Henriksen og Jan Aarflotjen om første kvinne og hver beinleis valgt av løkting i 1928. Hon sem av vi øren og kvinnefellene i havn var vi til å kjipa for kvinnetinje første fer under 1924 og senaste fer under 1924. Enda målet var av skola og styrke kjølsalidige av kvinnen for å få til å ta lot i politisk arbeid. Og i 1924 legde hun fram oppskott om lov om jernstøv som til å ikke være samtykt før 1996. Hun satt av løktinje til 1905. Og kvinnan vil huske om i sjølvande Karin Kjølbro. Gjør så vel, Karin. Onnur kvinnan Åsanna er som helt ung at føreska kvinner hava stóra personliga og samfellagsliga arbeid, men onga avvirskan hava i allmennom høpe. Hun melda seg inn i kvinnefella i havn, og oppi tjøkken skjeit i årene gjørdes kvinner meir og meira skjønnligar i allmennom åraskiften om jernstøvun. Hun stittla i fyrste fyr opp til tørsjana i Bøyra i 1904 og gjørdes fyrsta kvinna i sambandsløtjunum som var valgt i Bøyra i. Og i 1925 gjorde hun første kvinnelige borgmester i havn, og var valgt i løktinget i 1905, og 18 og i 94 og 98. Hun var eisende første føreska kvinna ved å valgt av Folketing i 2001. Gjør så vel, Lisbeth L. Petersen. Tria kvinnan var fyrsta føreska kvinna som tog kant på litt empatisbrekk i 1922. Og i 1925 var hon sett som futtjar og ungvarvis malarahare, og var hon så stat fyrsta landstorskvinna i fyrjun. Heromfram sett hon i løkthingsnum fyrir tjóðaslottjen i 1928 og 1924. Hon gjordes aftur rahare i 1924 vid futtjarmalon, samferslo og rattarverskje. Hun var i hessum starvi til 1901, gjør så vel Jóngjør Burskhus. Fyre. Vi gjør damene klappa trett, men jeg bare kjøper seg.
Jeg færre nå at djeva året vågjere til Sissal Kampmann som samskipar seg okken, og hun skal leie okken og gjøre noen skrånene resten av det nå. Gjør så vel, Sissal. Takk for det, Marna. Jeg vet ikke om du hører meg. Hjalmar Jonsson her. Ja. Takk for det, Marna, og hjertelig velkommen til dette tiltaket som vi har gledt oss øyelig nok til. Et spennende tiltak har vi fått til å holde en særlig særlig an. Det er et eller annet særlig særlig. En særlig særlig henting. Vi er ferdig nå i holdt vi et fjellbrott og skrå, som kommer at neste vi nekker i musk. Bei fyrlestrar og tånløk og samrøver og annet. Og jeg har lykket noe helt konkret, noen helt konkrete opplysninger mot tiltaket. Og det at om tid takker mynter til dem som legger der ut av nettet. Så det hjertelig er velkomne at hashtagget der vi Demokratia Faroe Islands, så det blir så underøsning kunne sitte noe av det som henter her i det. Og at tiltaket vil strømme på en løg i samstøy vi rakler. Og at det kan hente strømmingen kan suttes av dere hjemmesøyde demokratiet hjemmesøyene og av Facebook-søyene til demokratiet. Men første innslag i dag et tånløkket innslag, og det Sissal Grækarsdøtt Magnussen som fra Sintja. Hun fra Sintja Sandtjen tar frattes nå og freknast, og vi var yster av Johannes Petersinne i 1902, og i samband med at utgifte kvinner fikk kommunalen velrett. Det så vel, Sissal. Det frattes nu og fregnast om land og om boi, at kono fölka ölden hon rennur så nøy, om atlan heimsins kring, om atlan heimsins kring. Nu kjemur varlet låt, nu vera kono brått. Tui ungos vann og longtes og vær i forum fjå, henne longtes at åknast hans veinen hover gå. Tak lettest hennar lund, tak lettest hennar lund, hitt ostan velta vær, hon inskja kunde ser. Nu sier hon at njåta en gåan svein vel, men feien et og vilde et haldest opp i tæl. Ui valdra manna li, ui valdra manna li, til stævno og til ting, ui menneskra manna ring. Det skulle kalmen vita vid häva en skottskil, all manna mål att flyta och gera uppskott till. Om sal och hals och båt, om sal och hals och båt, fyre framfära folk som fylltjas vil och i bölk. Vid kalmen sia atler dit kome heil og sel, vid okkon tilfyldar alt gengis tikkon vel. Vid fekner vid fekner vi, tid ei longur genga støk, men vi okkon tega tøk. Og ikkje minst i førjon her nøyda vi det mest, om kattlar etla kvånor og ringast etla best. Ei spyrja vid om te, ei spyrja vid om te, du falkje te fått, te gott og gott. Tui sia atler fyrja, men tid kome heil og sæl, så eia sørst vid ivast at tid jo mona vel. At flyta fyrja tjå, at flyta fyrja tjå, og fökru frambors lai, ta starv tid svuja ei. At flyta fyrja tjå, at flyta fyrja tjå, og fökru frambors lai, ta starv tid svuja ei.
Tusen takk for det, Sissa. Og neste innslag en fyrlester. Det Hans Andreas Sølvara, søvfrøyngur, som fyrer halte fyrlesteren Kvinnemynter, Tjøkne Mannfolk og Eio, Tjøkne Øltner. Gjør så vel, Hans Andreas. God dag. Ja, jeg skal ta som jeg ferdig hos om som siste alt sier, er kvinnemynter, søkende mannfalk og eie, søkende øldnar. Og det noe så brøtt, jeg ferdig hos om da, jeg ferdig lengt atter, og jeg ferdig hos om brøtt om hvordan vi menn særlig har lust, kvinner og kvinnerattende i Vesterheimen og søkende øldnar. Vesterlens imenning har søvlige røtter i hoksanen, som var roande i fatnaldene. Hese røtter av mengan hatt dobultar, til der stavu er fyrra leie fra en grisk rammarskare hemsmynd, og i øre leie fra en jødisk kristnar hemsmynd. Hette den dobulta røtten som vestlensk simenning fer uiblastur fra. Ikke minst hefur jødisk kristna hemsmynden haft avgjerande tutning fyrir ta vestlenska menneskasunnen, men òsne grisk rammarska hemsmynden hefur haft stauran tutning. Med landet skriver jeg enskje hemspeggingeren og støttfrøyngeren Alfred North Whitehead i 1920 at vestlensk hemspegge i verleggene best leder seg lysa som en rød av fjotnoten den griske fatnalder hemspeggingen Platon som levde fra 428 til 348 fyrir krist. Du er det ganske ikke helt av løy å begynne hendene fyrlester i fatnaldene ved Platon som settes og slåbrottende hoksaner om kvinner fram at det ikke bært i hans samtøy, men enn tidligast kolveltand. Og i høvesverket stod innom staderen, her han bytte samfunnet som du trodde er statter, de som arbeidde og de som varte samfunnet og de som støttene, helt han fyrre at kvinnerne skulle ha samme rett som menn i verget og støttene statene. Kvinnerne skulle øyne å ha samme rett i utbygging og større som menn. Herifrån helt Platon at ikke først sambond, eller tjonabond, som kanskje er så aktuelt i det, skulle være mellom menn og kvinner i stjøtnastatene, og at menn og kvinner og bøten heller ikke skulle vite hva de tar for eldre eller bøten være. Grundgjøringene til Platon for det som var, at det var lettere til løyeren av hukse og fellesskapen, ta til unge personlige åkken høtte, og heller ikke bøtene som skulle være fellesskapen. Platon legger verleggene opp til at oppløse familieløv med den teg som hører til verje og støtnerstattene. Her ser man kan si sosialistiske tankene om felagsåken var nekk mer av utgangene enn tøyr som Karl Marx setter fram mer enn 2017. Til Øystein sigende at etter Platon måtte heimeren boja i mer enn 2000 år etter de neste kvinnerrettende iveløsningene som var skrivet under franske kalveltingene. Og det gikk når 100 år at redd er en bretten John Stuart Mill sier leie et veldig hosjønner litt grunnstøy under en kvinneopprøst. Tankene til Platon om felags åkner rett til bød vun ikke fremme, men han ser hoksene om at det var kjinn og så med rettende og kilder i samfunnet var kolveltende i samtidene, og så der fremvis var det 2000 år siden. Det var sjøna meg til nærmengi Platons Aristoteles, her kvinnan undergiv mannen, som sabbart honom vært han virkne og djevande pastoren i samløgnen, vi en avvirkna og best medtakande kvinne, og i verlegan kom at være roande halt opp i okkara tui. Øysne i samband vi nøring helt Aristoteles, at mauren let alt tilfære, men kvinnan best gav føje så fostre kunne vaksa. Og at astøye som ikke var endelig attevust for en i 1800-tallet. Og mot til griske laknan Hippokrates, som helt at kvinner øsene framlagde sa, så var avstøy i Aristoteles og lot kvinnerne i nøringene og verleggene et attersti. I griske fatnødene hadde kvinner avmarska i borgerlig rettende, det var utgjørst derfra å få seg utbyggving, og det kunne øynes menn åkne seg. Det vanlige var at kvinner som 13 år gamle ble gifter ved en mann som var 30 år. Der skulle de holde seg til, der skulle de takke seg av husarhalden og vurste seg ikke allment, men hilde seg for det meste og en avskildre av en kvinne i øyne i husen som ventet i måte gæren
og vurste seg ikke i øren parten av husen om til mauren i Vitsjan. Tar høvesoppgave er å få mannen noen legitimbød, men mauren tar seg av til allmenna og politiske løvene av gøten og allmenna torgen. Ikke minst det her som samtidig røpet var hoksamnet til Platon og så med rettende og skilter til menn og kvinner slagbrødende. Men det vunnet som nevnt ikke fremme og i hans samtidig og heller ikke i ølden og atene. Da hoksamnet til Platon hadde så trobult vi å vinne fremme, så hekta jeg over å lute vi sammen vi, at han jødisk kristne hønsmynden, som omveis kanonisere er atronelige tekster, fikk større avvarskan av kristne hoksam i Vesterhømmen, hei gjerne lyknande oppfattan av kvinnen. Heromframt verda han kristna kvinnemynden, og kom at vera nærom einaroande i kristne heimennon i myhjeldene, med han tar fotno, grisko tekstene, var varvetter ut i arabiske heimennon i myhjeldene, og blei ikke kjent til at det vestan fyrir enn i 1200-tallet. Langt ut i jødiske skapandarsøvn vi sagt, god skapte kvinnerna som en medhjelp til mannenon, og i vissdagsbøkmenten ble han donalige husmøren lovprysa. Henne er avgjørende tøtninger i gamle testamentet er også i fattnøltene, løyklåter henne og strempene for alvarvøyta Atena. Her var mynden ikke er så einfølt, så tilkjøres nødja testamentet før hese mynden av vujere om kvinnerna. Akkurspender av at kvinnerna hadde større tøtning i fattnkristendommen, til dømes er anker apostler kvinner, men så kvart som kyrkjan var stånsett, tidigst han sibundt av mynden av kvinnene atter av vinna fram. Og fyrra Korintbrevet skriver jeg Paulus såleis. Og en så i ødlen kyrkjelinom, tjein heilavun, skulle koner tikkara tida og i kyrkjesamkomnum. Du tar ikke ta imun løft at hela, men tar skulle være under brottligar, såleis som eisen loven sier. Men vilja tar lære okkurt, så skulle tar spyrja sinne egne menn heima. Då det är osamt för konung att hälla i kyrkesamkommen. Och i Timoteus brann om fyra, som helst stavar från 17 tog, om 100 efter Krist, och till nejvan skriva Paulus, vill det inte såleis till om finna lagloten. Jag vill ta att männen skulle hålla bön såleis att höra av ögonen och kvarje steg, lita upp och höjla vun runt om, utan vröje och trattna, somleis att konung skulle pröja sig vid samling klavun, vi blick for hausemme, ikkje vi flatton og gudli eller perlon eller dyr og skartle, men ans og kone og sømmer, så vi kjenner seg gudsetta vi gavun gjerningun. Kona eir at læra i kvirrum og i ætlun undergjennu. Men det gjev ikkje kone løyve at vera lærare eller at teka seg rei av mannen, men at vera i kvirrum. Toi at Adam var fyrst myndaver, så igjen Eva, og Adam var ikke daraver, men konan var dara og er fattelig i miskjær. Men hun skal være frelstjøkende bandføring sinna, som tar være standande, om tar være standande i trygg og kærleika og heilavleika i hosemme. Den bibelske mynden av kvinnen er ikke helt så einfalt som hun er i hesen bråtenom, men tulltjengar som har tidlig støy og tullig og bråten har hildet seg opp til akkurat de her, østene i fargen. Nega som var rettelig avgjørende fyrir, at det var den mæra sibundna kvinnemynden til Aristoteles, her kvinnan er undergiv mannen, og ikke til hans lovbøtende til Platon, som var en hevde til kristneheimen, til heser fattende tekster og myeldende atter gjørdes kjenter til kristneheimen, var at han store autoriteteren i myeldene, myeldar teologeren Thomas Aquinas, tog hemsmyndene til Aristoteles, her mæren var bæg i høver, virkin og djevande i mån til de underlevende, overvirkende og mottakende kvinnerne, tilsyn og kristne hjemme. Det var også lettere å samordne til skibondene hoksamene til Aristoteles og kvinner ved kristendommen enn hoksamene til Platon. Kvinnemynden til Aristoteles var også lettere å få samsvære vi og få undertøkket fire ut i patriarkalske samfunnene som begge grikker, jøter, romverger og kristne levde i, i fattnöld, myeld og sødne vi, enn den rettelige slåbrødende og utopiske kvinnemynden til Platon. Drøgnen Thomas Aquinas brøttes hoksamene til Aristoteles til Atlantan kristne høymen, her det var boleren i største atler i vysendalier hoksam og menneskefædene i Vesterhøymen i flere alder. Om 1800
var det enn avhugsande mellom menn, at kvinner skulle ha full borgerlig rettende, og avkurat at jævn fødde vi menn, og ta med spyrande tankene om falkarei, som var om å vinne fram. Enda opplysninger, hemspekinger, og i 16- og 18-tallet arva av hese sjønami, hva står tøkstis til å asanna, at talen var best om foringer og i tar egne samtidig. Den tøyste opplysninger, hemspekingeren, Immanuel Kant, vil det til dem ikke vimmelde at med andre kvinner, hvordan liv var knytt av virksomheten av mannen, finne et kurat, før han tar gjørtes virksomheter og kunne forsyrke seg selv. Kant skilte alt så Aristoteles og Aquinas, alltid fra man undan, og med virksomheter og avvirksomheter borgere, her med andre kvinner var avvirksomheter, men månere var at Kant var ta togjærbundet samfunnslig vidskjøttet som gjør det månen. Det var bare borgere som var kommet her til, at det var varne virkner og avhefter av øren, og vi kunne få avført. Immanuel Kant helt at alle mennesker var lykka, men han skilte korsene mellom virkner og avvirkner borgere. En annen tysker, Hans Beijinger, Georg Friedrich Hegel, helt at avtroskaper og kjønabandene best kunne rettvistgjøres til mannen enn til kvinnen. Eller bedre kunne rettvistgjøres til mannen enn til kvinnen. Til med en kvinne, hvers høves arbeidsøkje var i familiene, årsaker av avtroskapet, måtte sin ære som kone og møver, eller, så var avtroskapet ikke så avgjørende for ærene til mannen. Til høves virkesøkje hans var utenfor familiene. Politiskt, ekonomiskt, akademiskt och socialt. I behöver vara hoksande längt in i nöjtjande öld är rattende, åkner och skattskilda var knutte av kvar en öron och det här är värdläggande vissar att fotbollborgarlig rattende var näka som husbönder män kunde hava. Det var inte förrän i 1651 att han nästa kvinnorattende iverlysningen efter henne att Platon var sett fram. Og i mannerretten av iverlysningene som var sett fram under franske kolveltingene i 1924, var i samsvær ved opplysninger til Ina Stafest at alle mennesker var født lykka og skulle være verende lykka i retten. Men til å være det her, vi strøver iverlysningene, men i samsvær ved firevarende tjennekvann opplysninger hans Beijingen, best virkner borgere. Det er menn over 25 år som skulle en av oss ha opphatt i skatte, og i samband med første franske grunnlovene fra 13. september i 1691 finner full borgerlig rettende, med landet velrett. Dette var rettvistgjort vi, at jeg skilt var ønsket med landet i Manuel Kant gjørte, med en virkelig menneske til dømes menn som skulle ha full borgerlig rettende, og en virkelig menneske med landet alle kvinner som ikke skulle ha full borgerlig rettende. Her var kvinnerne hadde vært rettelige virksomheter under franske kolveltingene. Det var dette avsamsfæren som i september i 1691 fikk Olympe de Gouges å sette fram en iverlysning om kvinner og tørre rettende jævnbjøs borgerrettende. Her om grein, fyrir grein, skriver en mannerrettende iverlysningene av og imot til rettende til kvinnen. Det er enn jeg sendte ikke å få undertøke fra kvinnen i samtidene. Mille menn var det George Gjölde på syrene. Hun var skuldsett for å være en royalistisk iverklasset kvinne, og da reaksjonen kom, var en handtidgen og avrattet i november i 1693. Men henne er bådskaper brøttes kjøtt til Ånglands, og så gjerne kring om i Europa, og satt i øsene til den nødvendige rydde USA, inne med i Atlantshavet, her kvinnerørslands så gjerne 1848 hei velrett til kvinner som øyt av sin krøven. Av franske kolveltinger hans Beijing nån var det særlige Nicolas de Concorsier, som fullt og helt stola i jævnrette mellom kvinner og menn. Han helt at kvinner og menn hadde samme kinsjemme, og mannerrettende var grunnet at det skjønner meg at menneska var en hoksande vera som la seg avvarska av grunnsjøngen, så måtte kvinner ha samme borgerlige rettende som menn. Her var han formøver i franske tjøvartingen, så vunnet kjønner min ikke undertøkke, men heldig var fast i den kjipen som sambart opplysningermannen Voltaire måtte få hverje kone et innskje av mauer henne døg i kjøtt. Heldig ikke kjønner min ikke Karl Marx og Friedrich Engels
som ett land har varit sett fram i kommunistiska manifesten från 1884, fick hon några särliga undertöke i samtiden. Marx visste jag att kvinnan som tog sig av hemmen och bötten med mävaren arbete skapade en tygande part av till virusökning som mävaren fick lön för och arbetsgivaren fick avgående av. Här vill jag en härslig av det olänta och övrigsna arbete som kvinnan gjorde och som hejer av störst virus. För Marx och Engels var det inte så lätt att kvinnan var övrigsken med mävaren var virsken. Men heldig var det så leis at det peningelige ålanta arbeidet til kvinnene var knutt et og leie nekk at det er til lønta arbeidet til mannene. Det var korsende medoveren som drøk en lønarbeid rådte i hvert av virum som kvinnene skapte, men framkommende av lønarbeidet heie i verleggene fjallt til ålanta virusøkingsene til kvinnene. Engels helt at familien ute i Lydje, som hun tar helge for å oppløses til fremtøyene, med samfunnet for å ta seg arbeiden. At han hatt for kvinnen er gjerne leise av peningene i bindingen, at mannen hun, og beste tjonabond som var grunn av kærløyene for å ivlive. Hvis jeg kjønner meg ikke Marx og Engels finner større antydning for kvinnefrigjøringene, men det var jo oppgangt til å få avgjørende tydning i samtøyene. Herfram var det knytt av kommunistiske rørslene, og det får jeg helst motstå folkene, og jeg tok ondt ved dem. Det var ikke før enn i 1893 at et versk var givet ut som fikk verlig en tøtning for kvinnerørslene. Dette er Gabrielske hønsbeidsingren John Stuart Mill ut verset «Kuanen av kvinnen». Mill helt at opp til hans radier har med en parsten av mannen og alle kvinner vært helt borte fra valden og til måtte brøytast. Høvesgrunnsjøvingen som Mill fyrer at kvinnerne skulle ha avkvåret rett vær, at en for vaksen personer med vanlige og salerlige øvnene åtte å takke lot i landsens dyr. Det var hans høyt greia kjønne meg at kvinner og menn var ulike av flere økene, men ikke av hessen kunne brukes som grunnsjøving fyrer at kvinner ikke skulle ha samme rettende som menn, da det snur seg om sosial, økonomisk og politisk rettende. Tvørste møte var kvinner og menn ulike at han hatt at de supplerer av hvert annet. Og mån til opplysninger hans spedjengene som Kant, som Immanuel Kant, som ikke ville gjøre kvinner om fotel borgerlig rettende før en der hadde vært blunnet visne borgere, så helt mild at just det at vi i skjøttene mellom kinene var regulere i en lovgave, at kvinnerne var undergivet mannen om, for av fire at kvinner kunne vinne seg så med støve i samfunnet som menn. Sambart John Stuart Mill var tjonabandet, ta øyneste av verilige trælehald som okkar av lov vi er kjenner. Men konservative menn hilde jo på at det var ånøyet at det var kvinnen velratt, til jeg tar avhåndmål fotlet sammen vi, og var røkt av mannen, så helt mild at avhåndmålene til kvinnen fotlet ikke mer sammen vi tar ikke mannen, enn tar ikke peknen fotlet sammen vi tar ikke kanskje. Ta danske kvinnerørsler i 1841, og et høytelig rydges lavere oppskål fra Fredrik Beier i 1846 om velrett til danske kvinner til kommunestyrene, og krøv fra kvinnerørslene i 1848 om det samme til rydgesdagsvelene, tok seg opp i Danmark, hangt av vihalsfolk med andre utblåster fra John Stuart Mill. Med medstøvfolkene i rydgesdagen framveis grunnkav vi, at kvinnan unga løyklod skulle hava i politiska livene. Til henne er plass vær i familien. Da var det en brøyting av hent at danske kvinner fra 1893 hadde mulighet til å takke lærerutbygging og i fargen fra 1844, og med annet at han hatt hadde finnet utgang til størv utenfor hjemmet. Så lest som Platon i verleggen har lagt opp til mer enn 2000 år fra mannundan. Den 17. kjente danske kulturradikalisteren Georg Brandes, som var en ferie i Europa i 1840 og 1841, med andre, hei hitt John Stuart Mill, helt atterkommet til Danmarskar en av fire lesere om det moderne djøknebrottet i Europa i 19. veld. Georg Brandes hei langt i 1893 tutt kuan av kvinnen til dansk, og det var helst en høvesgrunn til at sjøna mine til John Stuart Mill gjøres parter av kjætsjennom om rettende til dansk om kvinnen. Det var da ikke før jeg nægget etter systemskiftet i 1908, at kvinner fikk rett å velge til danske og føreske kommunevalg.
Samma Arra och Helena Pettersson fram under att förska kvinnorna i Östern skulle de ha politiska välrätt till välrätt till Lagtinge och Rydgestad. Da danske kvinnerne i 1915 fikk velrett til Rydgestein, var det øsne under avvarskene av dem om London, som frem og undan hadde givet kvinner velrett, Australia og New Zealand i 1815, Finland i 1906 og Norge i 1913. Og Færøyene hentet sammen i 1916, ta som en beinleis avlegging av grunnlagsbrøytingene i Danmark i 1915. Det kanskje verste legger jeg merke til, at langt i 1903 har jeg førre framborgsfella vanlige velrett til kvinner til Løgnesfell Eskela. RFI var International Women's Suffrage Alliance stående. I 1903 fikk kvinnerne velrett til Møgnighetsreine, og i 1906 fikk de reisende høve til å lottekke av folkeavkvønene og rosekkesporninger. Men dette skal hans øyne suttes som en avvarskan fra mellom Anna John Stuart Mill, og hun mynda frøylig i Rakon, Annars og Europa, og 17. helt av 19. veld. Christian Holm Isaksen, vanlig nevnte Kristin Geil, som fra 1908 var blæst av Tinkakrosse, var avvarskauer av radikale Rakon i Danmark, ikke minst var han hovedtidgen av Georg Brandes. I 1902 var han kjent av fyrleser røyen som Georg Brandes nevnte i Tinkakrosse, og nekbender av at avvarskene fra mitt annet John Stuart Mill kom til Førja omvist Tinkakross fra 1908, og så leis Heverdon fest røter ut til Kjølstursynene av Førja framborgstella i 1907. Da brøytingene hentet i velrettene Førjen, så var det heller ikke best avløyninger av brøytingene som fram og omtann var frem der i Danmark. Her var Huxander og Jaundjøs rettende mellom kvinner og menn i det etter gamle, så hever det ikke lenge tog av mye kjønner mine. Det var ikke før en opplysningskartoine at Huxander om at alle mennesker er lykke for å vinne fram, men framvis brest i meginreglene, medan det i verste framvis var skilt i midlen virkner og overvirkner borgere. Marx og Engels lødde i 1800-tallet noen skjegv til hese kjønner mine, da det vurste av at det avlente arbeidet av kvinnene var en tøyende parter av det virusøkning som mæveren var lønt i fyrre, med en mildhelt av fink og ødel ikke jernbjørs rettende i behøver, så flotte samfunnet seg ikke fra verende støvende og fram med det verlige jernrettende. Tamil var jernrettende ikke nækka som skulle boie til samfunnet i brøttest, men jernrettende var begge anbøye som kunne få samfunnet i brøttest og mennest, og selv male som strempast skulle de møte. Det var hessen hoksnerhåttren som slåa i fire kvinnelige velrett. Og til hessen hokborer som enn ligger under ødlom strøyen for å nå verlig i andre retten. Takk for det. Takk for Jens Andreas for å ha den fyrleste. Neste innslag er tøndløkker vi Olavi og Leo. Så det er veldig bra. Takk for det. Vi er veldig glad for å være her i dag og feire sånn større enn det. Det er fantastisk, det slipper vi til. Vi vil gjerne spille tveilø. Det første øyder Seil. Thank you.
You'll know my secrets when I speak in my sleep. A lonesome whisper, but my only dream. I saw the rain behind the light moonbeam, and still the water ran ahead of. Cross the ocean for your love. Hold my hand, I know you can. Sail into my arms. I cross the ocean for you. I cross the ocean for your love. Hold my hand, I know you can. Sail into my arms. The sunlight when we reached a breed. The only light you know is across the sea. When you fall, I'm gonna let you flee. Gonna let you go easily. Easily. I'll cross the ocean for you. I'll cross the ocean for your love. Hold my hand, I know you can. Sail into my arms. I'll cross the ocean for you. Cross the ocean for your love. Hold my hand, I know you can. Sail into my arms. Sail into my arms. Sail into my arms. Sail into my arms. Den næste leve jeg vil spille etter This Love of Mine. On yearning for your memory, turning and turning, walking mountains and roads of our dreams. To hold on.
of mine. Tusen takk for det. Ja, tusen takk for det, Lea og Oliver. Nå kommer et innslag som vi tar veldig spent på. Det kommer en liten film eller et innslag på skjermen her. Vi ritt Bjerregård faktiskt. Atlan var upprunnande att ritt skulle komma till följare och vara vi och hon är ute där. Men orsaka av henne halsestöva som hon östen har varit allmänt ute vid fortalt om. Så fick hon till värre förfall och till vid öliga hörmån. Men vi var tydligen nöjt att finna en ära lösen till demokratia, nevnte demokratia, ville øyla feien heve at det var litt som hver høvestestor av tiltaksnum i det. Ritt er altså mennkar hatter en fire menn, bare fire menn og kvinner. Hun er en undergang og kvinne av mongon og etjo. Og hun er en kvinne og vet ikke myklan ans og viring. Og løsene ble tog utgående og professionelle samstarve i Raklep, Alvin og og vi ritt, og sekretæren kjenner at for å filme ritt nede i Danmark, her som hun bor i Østerbro. Og jeg satt så i følgen, vi var av henne, og skypet jeg, og sette spurningene til henne, hvis jeg kunne skype. Hun var en liten prikker gjennom hjørnet, og i munnen egen, det sa han ikke vel. Så det var veldig spennende, jeg vet ikke hvordan det her, han har samrådet hver etnast. Men det er faktisk så ikke man har løtt det. Kommende klippet er det første av 2 måneder. Men helt stort om ritt, så er hun født i 1941. Hun vokste opp av Vesterbro og gjennom arbeider hjemme i Kjøpmannahavn. Hun var døtter av en mann som var snikkere, og mammaen var bokhaldere. Kårene i Badnøheimen var ikke det beste, og det taler om penninger i vikskiftet.
Men som hon för att komma in i samrådet så vet jag ser det sånt och männen till hem ta tala mer om att stimpra och männa bötnene och imot utbyggving, kjolsalit och ta att tåra att täcka vid avgjöringen. Och rätt fick Östny en utbyggving. Hon var utbyggven lärare i 1944 och undervisste i Östny några år. Men det som vi känner rätt bäst för det är helst som politikerna. Och först och för hon satt i Folkhattingen och var i 1945 och så igen i att från 2001 till 2005. Med landa var hon mentamallare här i 1973 och att år i 1945. Allmanna rå här från 1945 till 1945. Omkvarvismallare här i EU från 1945 till 1945. Och mätvar rå här, eller födsel rå här i 2001. Från 2006 till 2020 var hon iverborgarstjöre i Köpmannahavn. Och som flesta kunnat så har vi ritt ett imponerande och ett flott och längt luftsränsle, det har vi kallat CV. Och tog ju inte att komma in och allt här, men tog hon tjänade för att checka upp hemma. Det har varit så visst än allt sitt liv. Men i dessa samrådena som jag har ritt i Skype, får vi då tid, vånande och ett spännande inlid i livet som dessa kvinnorna är. Hvordan kjenner kvinner løyve være, hvordan hun møter støve kvinnerne her være, og hvordan vi kunne kanskje, og i min dokken, at støven kjenner kvinnerne være i fremtiden. At han har samlønene vi rett, så være en stekker på 15 minutter, her tid har vi høvet til affæren igjen i kaféene, til Norrland hos noen, igjen smakka, og kjøpe at du kan kaffe og te, og hva til denne mot til. Men først kjører vi et år til Ritt Bjerregård. Den gik i gang, da jeg var på seminariet og uddannede mig til lærer. Jeg er fra et politisk hjem. Min far helt tilbage i tiden var kommunist og meldte sig ud af partiet i 1956 på grund af ungdomsopstanden og Sovjetunionen, der slog det hele ned. Men vi snakkede meget politik, og jeg synes, det var helt naturligt at melde sig ind i et parti. Så mens jeg læste til lærer, der meldte jeg mig ind i Socialdemokratiet. Det kunne ikke rigtig blive til nogle partier, der lå til højre for Socialdemokratiet, for jeg var meget bevidst om arbejderklassens forhold, og det var det, der interesserede mig, og det var også derfor, jeg gerne ville være lærer, fordi jeg gerne ville gøre noget for de børn, som jeg kendte fra min barndom. Men jeg blev ikke aktiv i politik, før jeg var færdig som lærer, og sammen med min mand flyttede til Odense, fordi der startede Syddansk Universitetscenter. Og der ringede jeg så til partiforeningen og sagde, at hej, og her var jeg, og jeg kunne godt tænke mig at være lidt aktiv. Der blev sådan en lidt sjov pause i telefonsamtalen. Jeg tror ikke, de havde været ude for ret mange gange, at der var en, der selv ringede og sagde, at hun ville være medlem og gerne ville gøre en indsats. Men det ville jeg gerne, og jeg kom med i kvindeudvalget, og jeg kom med i Arbejdernes Oplysningsforbund. Og så tog det sådan set rigtig fart den dag, jeg blev ringet op og spurgt, om jeg ville være folketingskandidat i Otterup-kredsen. Det havde jeg overhovedet ikke tænkt på, så jeg vidste sådan set i starten ikke rigtigt, hvad jeg skulle svare på det. Så jeg spurgte sådan lidt ind til det, og det var et partimedlem, der selvfølgelig lige ringede. Og på et tidspunkt så sagde han, jamen altså Rit, du kan roligt stille op, for du bliver aldrig valgt. Så tænkte jeg ved mig selv, det var lige godt meget, at man skulle stille op, når man var sikker på, at man aldrig blev valgt. Men jeg tænkte så ved mig selv, nå ja, men okay, det kunne da godt være, at det var rigtigt, og det var nok meget godt for mig at prøve. Så jeg sagde ja til at blive folketingskandidat. Og så gik det hverken værre eller bedre, end at jeg ved det første valg rent faktisk også blev valgt. Der var rødstrømpebevægelsen, da jeg blev opstillet dengang i slutningen af 60'erne og begyndelsen af 70'erne. Det var jeg ikke særlig optaget af dengang. Jeg var meget optaget af klasseforskellene og de sociale urimeligheder, og det var grunden til, at jeg gik ind i politik. Men jeg mærkede jo ret hurtigt, at når jeg var ude til vælgermøder, og der næsten kun var mænd og så mig, så var det jo mig,
der kom i avisen dagen efter, og det var mig, som journalisterne skrev om, fordi jeg var kvinde, og jeg var ung, og det var det, der var usædvanligt. Så jeg startede sådan set med som ung kvinde at have en meget stor fordel af netop at have det køn. Og jeg tror, den første gang, men i hvert fald på et tidspunkt, hvor det meget, meget klart gik op for mig, at det var langt fra en selvfølge. Det var, da jeg allerede i 1973 blev bedt om at være undervisningsminister i Anker Jørgensens regering. Det sagde jeg selvfølgelig ja til. Det var helt fantastisk at få det tilbud. Men gruppemedlemmerne, de synes ikke, det var en lige så god idé, som Anker Jørgensen synes. Jeg tror, at de havde en forestilling om, at jeg var alt for ung og ikke havde siddet der længe nok. Og hvad var nu også alt det der pjat med kvinder og sådan noget. Og det gik faktisk så langt, så chefredaktøren på den store konservative avis Berlingske Tidende, Aage de Lerang, han skrev en leder i sin avis, hvor han skrev, at udnævnelsen af Ritt Bjerregaard, det leder tanken hen på den gang kejseren gjorde sin hest til konsul. Og så må man jo nok sige, at så kunne forventningerne dårligt være meget mindre. Og det afspejlede, at det var usædvanligt på det tidspunkt med kvinder i politik. Der var kun to i regeringen i forvejen, og det var ikke spor almindeligt med unge kvinder. Så derved kom jeg til at understrege, at kvinder selvfølgelig nøjagtigt lige så godt som mænd kan have sådan en position. Og jeg etablerede mig ret hurtigt med nogle gode, stærke journalistiske veninder, hvor vi lavede sådan en lille klub, som vi kaldte Strikkeklubben. Det var lidt af en tilsnigelse, for vi strikkede aldrig, men vi synes, at det var sådan det, man regnede med, at kvinder gjorde i gamle dage, og derfor kaldte vi også for Strikkeklubben. Og karakteristisk for tiden var det nok også, at vi tænkte, jamen altså, hvis det her med kvinder skal blive bedre, og hvis det politiske system skal blive bedre end det, vi kender, så bliver vi altså nødt til at starte tidligt, og så må vi starte i skolen. Så noget af det første, vi gjorde, det var simpelthen at lave nogle bøger til skolebrug. Og jeg har lige fundet nogle af dem frem, fordi de sådan set også i titlen meget godt spiller på, hvad vi gerne ville. Den første, den hed, du spiller en rolle, også en kønsrolle. Og det, vi gerne ville fortælle børnene, det var, at roller var noget, man kunne ændre på. Det var ikke noget, der var givet på forhånd. Og det næste, vi lavede, den hed, du skal selv bestemme. Og det var igen for at understrege, at man behøvede ikke at ligge under for, hvad det plejede at være, eller hvad man forventede af en pige, man var i stand til selv at vælge. Og lidt senere gik vi så i gang med en rigtig sjov opgave. Der lavede vi sådan en bog til de første klasser, som vi kaldte Tøsser og Tarzaner. Og det var sådan en, hvor vi prøvede at lege lidt med eventyr. Vi lavede nogle tegneserier, og der var det prinsen, der lå oppe på det høje tårn og sov. Og der var det så prinsessen, der kom ridende og befriede ham. Og på den måde prøvede vi at få børnene til selv at lege med. Kunne det ikke lige så godt være den ene som den anden? Og vi lavede sådan nogle tegninger, hvor der var forskelligt tøj, som børnene så ligesom satte på de her dukker. Det kunne være noget brandmandstøj, og kunne det ikke lige så godt være på en pige som på en dreng, sådan at man fik de der samtaler igen om, at det ikke var givet, at man havde det ene eller det andet køn. Og så lavede vi sådan nogle lærervejledninger. Det her, det er et eksempel på lærervejledningen, sådan at vi gav lærerne en række idéer til, hvordan de kunne arbejde med det. Så det var noget, jeg lavede ved siden af det politiske arbejde for at øge, kan man sige, bevidstheden om ligestilling. Og på et senere tidspunkt lavede vi så også nogle
bøger, der hed Strikkeklubben, hvor vi snakkede med forskellige andre kvinder, og hvor de fortalte lidt om, hvordan de var nået til den topstilling eller gode stilling, de havde, som måske før i tiden havde været varetaget af mænd. Det er rigtig dejligt at høre, at de færøske kvinder er lidt oppe på barrikaderne og synes, at der skal gøres noget for, at der kommer en stærkere repræsentation af kvinder. Det er nemlig ikke noget, der sker af sig selv. Der skal kæmpes for det. Og jeg kan da fortælle, at en af de kampe, som vi også måtte tage i Danmark og i Socialdemokratiet, det var inden for partiets rammer, fordi der var selvfølgelig lige en mand, der var formand, og der var en mand, der var næstformand, og der var en mand, der var partisekretær. Og vi synes ærligt talt, der i begyndelsen af 80'erne, at det var rimeligt, at kvinderne også kom ind i partiledelsen. Og det lavede vi så en stor aktion for, og det første, det var at få dem overbevist om, at der skulle være en kvinde. Det var ikke muligt at fortrænge nogen af mændene. De er almindeligvis gode til at holde fast i de poster, de har. Så det, der lykkedes, det var at få en ekstra post, og der fik vi så valgt en kvinde. Det har jeg siddet lidt og skrevet om, fordi den kvinde fik så titel af at være organisatorisk næstformand, og det var selvfølgelig det rene pjat. Altså hun var selvfølgelig nøjagtig lige så meget politisk næstformand som den mand, der havde været der i forvejen, men der var vi altså alligevel så ydmyge, at vi tænkte, at nu måtte vi nøjes med at slås for at få den næstformandspost, og så kunne vi ikke også slås for, at den fik et ordentligt indhold. Og med i de der kampe har jo hele tiden været diskussionen, som jeg forstår, I også har på Færøerne, om, jamen, hvad er det så, vi forlanger af de kvinder, som går ind i politik eller går ind på nogle centrale poster. Og vi forlanger selvfølgelig lige af dem, at de kan følge op på det, at de har tid på til det, og de har kræfter. Og derfor bliver kvinder, når de når den position, næsten altid stillet det spørgsmål, og det gør de den dag i dag i Danmark. Jamen, hvad så med dine børn? Og man tænker ved sig selv, det gør jeg i hvert fald, jeg tænker ved mig selv, der er sådan set to om de børn. Der er både en mand og en kone. Og hvordan kan det være, at man aldrig spørger manden, der har fået en god stilling, om hvordan og hvorledes det så kan kombineres med, at han tager sig af sine børn? Det er stadigvæk sådan, at man hovedsageligt lægger den byrde på kvinderne. Og det tror jeg simpelthen, vi skal væk fra. Vi må se i øjnene, at i et moderne familieliv, der er det både faren og moren, der bliver nødt til at bruge tid og afsætte tid til at tage sig af børnene. Og det kan ikke nytte noget, at man bare vender tilbage til gamle dage og siger, ah, men vi kan have farmand ude på arbejdsmarkedet, og så kan vi have mor derhjemme, og så går mor og syr og vasker og passer børnene. Og nogle steder, og jeg forstår, at det også bliver diskuteret på Færøerne, der har man ligefrem fået den idé, at man så skulle betale kvinderne for, at de gik hjemme. Efter min opfattelse vil det være et stort tilbageskridt. Altså den kamp, der skal tages her, det er, at både far og mor skal være ude på arbejdsmarkedet, og både far og mor skal tage sig af børnene, og der er ikke nogen tvivl om, at børnene har brug for, at fædrene efterhånden er i stand til også at tage sig mere af børnene. Der er brug for både at se, hvordan mænd fungerer og hvordan kvinder fungerer. Så lad mig benytte denne her lejlighed til at advare imod sådan et forslag som at betale kvinderne for at gå hjemme.